Annuitetslån, geometrisk rekke. Her ser vi et illustrasjonsbilde av annuitetslån. Da har vi renta, og vi har avdrag. Eksempel, annuitetslån. Et annuitetslån tilbakebetales med like store, altså konstante, terminbeløp ved hver terminbetaling gjennom hele nedbetalingsperioden. Etter hvert som avdragene reduserer lånet, blir rentebetalingen stadig mindre. Terminbeløp er lik avdrag pluss renta. Det gjelder både når det gjelder annuitetslån og serielån. Men for annuitetslån så er terminbeløpet konstant. På en sånn måte at når avdragene øker, så avtar renta. Sånn må det være siden venstresiden er konstant, og da må også summen av høyresiden være konstant. Det betyr at hvis den ene øker, så må den andre avta. Så konstant terminbeløp, det er altså assosiert ved annuitetslån. Anta at vi setter inn beløpet K0 i banken. Før vi går videre, la oss bare ta følgende kommentar. For et serielån, så gjelder også samme sammenheng, nemlig terminbeløp lik avdrag pluss renta. Men her derimot er det avdraget som er konstant. Mens i et annuitetslån så er det terminbeløpet som er konstant. Så selv om det er den samme sammenhengen som gjelder, både for serielån og annuitetslån, så er bare forskjellen om det er avdraget som er konstant eller terminbeløpet som er konstant. Oppgave A. Vis at kapitalen K0 etter n år utgjør en geometrisk følge. Oppgave B. Finn et uttrykk for kapitalen Kn etter n år. C. Hvis du setter 1000 kroner i banken, renta er 6%. Hva er sluttverdien etter 10 år? La oss se litt på denne oppgaven her før vi går videre. Først skal vi vise at kapitalen K-en utgjør en geometrisk følge. Det er et viktig erkjennelse å finne ut hva mønstret er for kapitalen K-en, og at vi skal finne at det mønstret følger da en geometrisk følge. For da, som vi har sagt tidligere, da kan vi bruke hele maskineriet som vi har opparbeidet oss for geometriske følger. Og der er det en ganske stor detaljrikdom. Oppgave B, så skal vi finne da et uttrykk for kapitalen K-en etter n år, og det må da ses i lys med oppgave A. For når vi har dette her i geometrisk følge, så finner vi også det generelle mønstret her nå, og det vi da skal komme frem til her er en såkalt renteformel. Altså, vi skal komme frem til renteformelen i oppgave B. Så i oppgave C, da er det bare tall. Da skal vi bruke den formelen vi kom frem til her, og bare sette inn tallene. Og det er det som er viktig å forstå her, at det er faktisk det vi spør om. Og det er grunnen til at vi gjorde oppgave B, er å finne et bokstavuttrykk for renteformelen, altså et analytisk uttrykk, og så deretter skal vi finne et numerisk uttrykk. Så vi spør altså om det samme her som her, bare at her er det analytisk, altså bokstaver, mens her er det det tilsvarende numeriske, altså tallmessige svaret vi er på jakt etter. D. Anta at du ønsker å ha 10 000 kroner på konto om 5 år. Hvilket beløp må du sette inn i dag for å få dette til dette? Og denne oppgaven er litt vanskeligere, så den skal vi se på slutten. Men la oss starte å se på løsningen. Løsning A. Etter 1 år så vil kapitalen vokse til. Altså vi har innskuddet K0, og K0 vil stå og forrente seg i 1 år, og da vil vi få K1 etter 1 år. Altså, K1 er lik K0 ganger 1 pluss R. Så hvorfor er det sånn? La oss kladde litt og se på det. K1 det er altså kapitalen etter 1 år. Det er da innskuddet vårt, K0, pluss rente. Og da får vi, hva er det vi får rente av? Jo, vi får rente av kapitalen K0 i denne perioden over 1 år. Så altså, renta her nå, den der, den er lik K0 ganger R.
Fordi, som sagt, det er altså K0 vi får rente av i denne perioden. Altså K0 vi får rente av. Og da satt vi det her inn og får K0 pluss K0 ganger R. Og da ser du her at vi har en felles faktor i K0. Og vi kan skrive det her som K0 parentes 1 pluss R. Så dette er altså forklaringen til at K1 er som en er. Etter 2 år så vil kapitalen vokse til. Etter 2 år så vil kapitalen vokse til K2, altså denne. Og da ser vi det at da er det kapitalen K1 får da rente denne perioden. Altså K2 er lik K1 ganger 1 pluss R. Og det er akkurat samme argumentet som det jeg nå nettopp har visket ut her, nemlig at K2 det er den kapitalen vi har ved starten av år 2, som er da K1. Og det er altså K1 som vil forrente seg i denne perioden. Altså, vi får da rente sånn som dette. Og det er denne renta her, det er altså K1 som får rente i denne perioden, som er K1 ganger R. Og da får vi altså K1 pluss K1 ganger R, og så gjør vi igjen at vi tar en felles faktor, for K1 er en felles faktor, og vi får K1 parentes 1 pluss R. Altså, da setter vi den her inn dit. Det er forklaringen på det. Etter 3 år så vil kapitalen vokse til K3, og da får vi at K3 er lik K2 ganger 1 pluss R. Og nå har vi tatt 3 steg her nå, og da begynner vi å skjønne tegningen og skjønne det generelle mønstret. K1 lik K0 faktor, altså det går 1 tak ned. K2 lik K1 ganger faktoren 1 gang 1 pluss R. K3 lik K2 ganger 1 pluss R. Da ser vi det generelle mønstret. Altså, det generelle mønstret er, nå bare skriver vi opp om det vi hadde på forrige side, for det er greit å ha. A1, altså starten, er K0 1 pluss R. Altså det er jo det første her, startleddet, og det kaller vi bare A1. Så ser vi at vi har AI pluss 1 lik AI 1 pluss R. Det ser vi at det er det generelle mønstret her. For vi har liksom, når vi har 2 her, så går vi 1 tak ned. Når vi har 3 her, så går vi 1 tak ned, og så videre. Så når vi da for eksempel har 3 her, så går vi 1 tak ned. Og så er det denne faktoren som tilsvarer da denne faktoren, 1 pluss R. Og det utgjør en geometrisk rekke med kvotient K lik 1 pluss R, for det er den konstanten der nå. For hvis vi nå ser på definisjonen av en geometrisk følge, så er den gitt ved følgende rekursive formel. Og da ser vi her at den konstanten der, det er den konstanten som står foran, eller bak da, AI der nå. Med andre ord, da har vi en geometrisk følge med kvotient lik 1 pluss R. Da har vi som sagt brukt definisjonen av geometrisk følge her nå, og identifisert K-en, konstanten vår, kvotienten vår. Løsning B. Og fra tidligere teori så vet vi nå at siden vi har med geometrisk følge å gjøre, så gjelder følgende, nemlig at det n-te leddet kan uttrykkes ved det første leddet på følgende måte, altså på den måten der. Med i vårt tilfelle så har vi at det første leddet er A1 er K0 ganger 1 pluss R, altså det er den karen der, og vi har at kvotienten K i vårt tilfelle, konstanten er 1 pluss R, som er altså den konstanten der. Og dermed så kan vi sette inn. Da setter vi at vi har jo AN her nå, vi kaller AN for kapitalen KN i vårt tilfelle. Da. Derfor så skriver vi KN. Og så kan vi sette inn, la oss starte med AN først her, og sette inn den for A her. Slik at vi får denne der nå. Da har vi satt inn for A. Og så setter vi inn her nå for denne faktoren, k i n-1, altså da setter vi den inn der nå, fordi at k-en vår er 1 pluss r.
Da har vi k, altså 1 pluss r, i n minus 1, da har vi satt inn for denne. Og da ser vi her nå at dette uttrykket her nå, det er da bare lik 1 pluss r i første pluss n minus 1. Da ser du at 1 minus 1 er nå, så vi har altså 1 pluss r i nte. Med andre ord, den røde faktoren her nå, den er bare 1 pluss r oppad i nte, og vi får til slutt bare k0 1 pluss r i nte. Og dette her er det vi kaller renteformen. Og det, nå har vi vist det at et annuitetslån, som vi vet følger mønstret til geometrisk følge, og så bruker vi den formelen der, og så setter vi inn hva a1 er og kvotienten vår er, da ramler renteformelen ut. Altså, det der er renteformelen, og det er rentesrente. Så det her får vi altså rente av renta, det ligger innebygd her nå, det skal vi komme tilbake til. Løsning C. Nå er renta satt til 6%, og som er konstant for alle 10 årene. Og siden renta er konstant, så gjelder renteformelen. Og sånn var renteformelen som vi har fra oppgaven foran, den trenger vi nå. Og som nevnt tidligere, forutsetningen for at renteformelen skal gjelde, er det at renta er konstant over den perioden vi ser på, i dette tilfellet 10 år. Da setter vi inn for K10. Bruk renteformelen og legg merke til en ting. Jeg skriver først opp bokstavformelen og deretter tallet. Altså, da blir K0 lik 1000 og renta lik 0,06. Og etter det så bruker jeg kalkulator, og da får jeg 1790 kroner. Med andre ord, hvis vi setter inn 1000 kroner i banken, og renta er 6%, og den er konstant 6% i alle 10 årene, så vil vi etter 10 år, den tusenlappen, vokse til 1790 kroner i løpet av den 10-årsperioden. Da får vi rente for 1000 kroner, og vi får også en kapitalisering av renta hvert år, en gang i året, og vi får altså renta av renta, altså det som kalles rentesrente. Det ligger innebygd i renteformelen, og da får vi altså totalt 1790 kroner i løpet av 10 år. En ting før vi går videre. Som sagt, det vi gjør, vi tar først og skriver opp bokstavformelen, og deretter setter inn tall. Ikke går derifra til dit. Ikke gjør det. Det er så mye mer kryptisk å lese en formel når du bare setter inn tall, så ha det som vane. Start nå å skrive opp bokstavformelen, som vi typisk har gjort i oppgaven foran, og etter at du har gjort det, skriver opp bokstavformelen, så setter inn tall, sånn som vi har gjort her nå. Viktig å huske på den rekkefølgen. Oppgave D. Renta er 5% nå, og konstant over 5 år. Vi ønsker å ha 10 000 kroner på konto om 5 år, altså vi ønsker at K5 er 10 000. Og da er spørsmålet, hva må vi sette inn i banken i dag? I dag er dette beløpet verdt, la oss kalle det for K0, og det kalles nåverdi. Vi skal altså i denne oppgaven finne K0. La oss før vi går videre repetere hva oppgaven spør om. Og den spør om følgende. Vi vil ha 10 000 kroner på konto om 5 år, altså K5 er 10 000. Og vi vet at renta er konstant. Og da er spørsmålet, hvor mye må vi sette inn i banken i dag for at vi skal få 10 000 kroner om 5 år? Det er spørsmålet. Og vi har nå antatt at i oppgaven står det oppgitt at renta er konstant, og vi har vanlig rentesrente, det betyr at renteformelen gjelder. Og igjen så bruker vi den renteformelen fordi at renta er konstant over alle 5 årene, og vi har rentesrente, da er det en situasjon som er beskrevet av renteformelen. Den ser sånn ut av renteformelen, og den kan vi bare skrive opp. Vi trenger ikke å begrunne den noe mer, for den er såpass velkjent at den skriver bare opp uten mer begrunnelse, fordi at forutsetningen for renteformelen er oppfylt. Og så løser vi med hensyn på K0, for det er jo denne vi skal finne. Det er jo det vi sier her, at det var K0 vi skal finne. Og når vi gjør det,
så tar vi bare og for K0 alene, vi får 1 pluss R opphøyd i nt på høyre sida, og så har vi 1 pluss R opphøyd i nt på venstre. For da ser vi at vi kan stryke den mot den, og vi står igjen med K0 alene. Altså K0 er lik K5, 1 pluss R i femte, siden vi nå har altså N lik 5 år. Og da ser du, vi er i mål. Så å si, fordi at nå har vi K5, det er jo 10.000, så vi setter bare den dit nå. Vi har renta som er 5%, så vi setter bare inn dit nå. Så nå er det egentlig bare snakk om å sette inn tall. Altså, legg merke til hva vi har gjort. Vi har bare brukt renteformelen, og så har vi bare snudd på den. Altså delt på 1 pluss R opphøyd i nt her. Og vi har bare delt på 1 pluss R opphøyd i nt her. Slik at vi har fått denne formelen. Altså, vi bruker denne formelen først å skrive bokstaver, og så tall. 10.000, 5%, og nå er det kalkulator. Og da får vi 7.835 kroner. Konklusjon. For å få 10.000 kroner på konto om 5 år, så må vi sette 7.835 kroner i banken i dag. Det forutsetter at vi har 5% rente over 5 år, og den er konstant, den renta. Med andre ord, 7.835 kroner i dag, altså nåverdi her og nå i dag, det er det samme som økonomisk sett 10.000 kroner om 5 år. Så det her betyr at dette, 7.835 kroner i dag, er økonomisk ekvivalent med, det betyr økonomisk det samme, som om vi har 10.000 kroner om 5 år, under forutsetning av at renta er konstant i de 5 årene. Så dette, nummer 1 og nummer 2, er ekvivalente utsagn økonomisk sett, altså de er likeverdige økonomisk sett. Så dette har samme økonomiske verdi som dette. Det er det vi har regnet på nå, og det er det vi har brukt renteformelen på.